Årets våråpen scene. Det har kanskje vært litt kaldt de siste dagene, men åpen scene gir aldri opp troen på at våren kommer og gjør livet nydelig og vakkert igjen. Det kommer til å skje nå etter vi har hatt den åpen scene her, faktisk. De venter på oss. Og først ut i kveld så er det et band som de har vært her og spilt på Intim Intern. De har også spilt i Ungdommens kulturmønstring, hvor de har gått videre til landsmønstring. Så ta vel imot Off Axis. Dubstep. Skrillex, faktisk. Ja, det er Scary Monsters and Ice Sprites.
Ja, neste sang, det en sang som vi kom til landsmønstringen på. Det Karl. Bye.
neste sang, det en sang som jeg skrev, som på norsk. Første norske sang, faktisk. Det et lokale. Thank you.